nei, jeg skal gjøre vann av til Melk. Jeg må ringe S.W.S. Hva problemet? Ja, vi på vei. Hva det? Han heller melk under bussen, og da kommer det til å få dampa, og da kommer det til å regne melk! Stopp, mister melk! Dine ugjerninger er over! Nei, kan jeg drikke mer melk? Men nå skal jeg bare drikke melk og gjøre melk der! Melkene. Jeg vet ikke, men vi skiller lag. Jeg kan ikke noen tog opp der. Overgir dere! Jeg kan ikke noen tog! Overgir deg! Ellers stresser jeg alt vann ut av denne turisten! Hjelp! Hvis du velger tatt deg til fange! Seriøst, har du tenkt å velge snart, eller? Ja! Ut av disse. Ja. Pass deg. Tusen takk. Mister Melk sover. Slo han litt. Hva er musikken tilbake? Nei, ikke må han så på gode. Jeg går bra. Ok. Godt å få gjort det. Tømmer tanken. Agent 001. Å nei. Melk smaker godt. Nå. Du gjør det. Nei. Vi møtes i vannkamp. Kom. Yeah.